Ah, Sherbert, nos vehicles. Vai, Baum. Sorry, no. Han er på car. Han skal sånn. På car, jeg går. Faen, jeg tror på Sherbert-knappen, jeg. Helvete. Høy, hva er du? Nei, hva faen som skjer? Bomb planted on Alpha. Defuse it. Skjer ikke noe vinner jeg. Han er midtbøs her. Den topp, topp, topp. Jeg choket så hardt. Han gikk tilbake i midtbøs, på dem er det å si. Faen. Shake it off, focus on the next round. Jeg tror jeg... Er det mørk foregrip, sa? Ja, det er mørk foregrip. Ok, da har jeg på video. Det var et ranger, det er liksom tyngde på toppen også. Kort der, ja. Pusha mid bus. Ja. Du har han på minste sjø her. En topp mid bus. En one shot, jeep. Ja. We've set the tempo. Keep it up in the next round. Hva faen? Du traff den egentlig jævla mange ganger først. Døden på ett skudd etter at du skal traffe en fire ganger. Search and destroy. Ok. Jeg rusher ut på B. De kommer... Er det A de bruker å komme seg på? Er det det? Ja. Asset locations confirmed. Defending them is critical. Jeg gambler litt. Skjer du noe? Nei. Jeg ligger bare bak betongen akkurat nå. Jeg pusher back tent. Han som sniper arcade. Arcade døra. Jeg får den. Nydelig, Jakob! Fy faen, jeg så det ikke. Det er for å ha vært still. Jeg prøvde før å se stille, altså, om det var han som prøvde å se etter. Fy faen. Ja, perfekt. Nå clutcher jeg jo, så faen. Clutch etter clutch. Det er defense igjen, ja. Jeg skal ha full kontroll på nå, Jakob. En kopkar. Begge to bak tikta, en planta nå, kopkar pusha opp kanskje på tiltet her. Han bak deg snart. Nei! Åh, fy faen. Det er ingen. Det er en meeting i dag. Nå skal jeg ta det lignet ned. Jeg tar mer foregrip. Da får vi bare dispute, da. Ja, vi får gjøre det.